Her kommer det. Beste treningssenter, altså de med flest deltagere. Det treningssenteret som har hatt flest deltagere. Level. Jeg gleder deg. Da blir det endelig en premie på Ronald Batski også. Det var på tide. Det er bra, Level. Er vi fornøyd? Ja, veldig bra. Treneren, han er glimrende, han som coachet dere inn her. Ja, da er det bare å fortsette å trene på mandagen, folkens.